Jeg tror ikke jeg klarer helt ennå, men de skal bli det snart. Innen august i hvert fall. Både redd og både veldig glede seg til Nordsmenn. Det jo en, som sagt, en todelt erfaring det der, så, men aller mest så gleder man seg til en så heftig utfordring som Nordsmenn. Jeg er mer gira, det er jeg. Jeg kjenner det at jeg blir mer og mer gira egentlig, jo nærmere vi kommer. Det er jo å trene systematisk og fortsette med å holde nivå oppe. Holde antall økter i riktig mengde og ikke gå på noen skader. Det er oppskriften, tror jeg. Nei, vi har rukket å svømme litt, lært litt svømmeteknikk. Ser som gutta lærer fort. Så tror du skal gå unna på Nordsmenn, har vi fått trent litt hjemme også? I utgangspunktet er jeg jo en veldig dårlig svømmer, så han ga en god del gode tips på føring med arm i vann og spesielt beinbruk. Det var veldig bra. Det var en god svømmeøkt og fikk mye bra teknikktips. Og håper det hjelper på hastigheten fremover. Pause, så man kan få litt mer energi i kroppen før vi skal ut på en småhard sykkeløkt på Suffer Club. Lunsjen var veldig god. Det var som alltid god mat der på Kolonihagen. Veldig god mat. Økologisk og godt, så sitter som en skudd, så vi er klare til neste. Neste er sykkeltest. Da skal vi kjøre en såkalt FTP-test, Functional Threshold Power. For å finne ut hvordan det ligger an da. Så kan vi gjøre en lignende test kanskje senere og se om det blir noe bedre. Skal sykle på Oslo Suffer Club med godt utstyr og sånn skjerm foran oss, så vi ser liksom hva vi gjør. Så det blir kult, men slitsomt. Det får kjenne det.